Jeg heter Ragnhild og jobber som utvikler på prosjektet Avinor informasjonssenter. Og det skal gi reisende nyttig informasjon når de lander på Oslo lufthavn. Min rolle i prosjektet har bestått av å sette opp et nytt backend-system fra scratch, med bygg og deploy, bruk av ulike Azure-tjenester som Storage Blobs, Azure Function og Logic Apps. Det har vært veldig morsomt å prøve å samle informasjon fra passasjerer og omsette dette til et system som faktisk gir verdi. Samtidig har det vært morsomt å sette opp, og i hvert fall forsøke å sette opp et system som er lett vedlikeholdbart og lett å forstå for en annen utvikler. Dette prosjektet skal gjøre det enkelt for passasjerer som lander på Oslo lufthavn til å finne svar på ting han lurer på, som for eksempel hva han skal gjøre hvis han mister bagasjen, hvordan han skal komme seg til Oslo S, eller hvordan han skal koble seg til Wi-Fi. Jeg synes det er morsomt at det jeg lager på jobb faktisk blir brukt av mange mennesker, og at de synes det er nyttig. Det kan gjerne skape litt sånn diskusjon og engasjement hos de jeg snakker med. Og dette er min gode historie.